Men løsningen på utstøting av folk fra arbeidslivet fremover, den ligger på skolesektoren. Det vi som her som har løsningen på det. Og det handler om frafall i videregående skole, som ikke selvfølgelig begynner som frafall i videregående skole, men som begynner mye før. Det begynner i barnehagen, kom tilbake til det, begynner med tidlig innsats, men det begynner ikke minst i ungdomsskolen. I ungdomsskolen er en nøkkel i forhold til hvordan vi skal klare å få og bekjempe frafall fra videregående skole. Når 30% av elevene i videregående skole ikke fullfører i løpet av en femårsperiode, da vet vi at hvis vi hadde fått det frafallet ned fra 30% til 20%, så sparer vi mellom 5 og 9 milliarder kroner per årskull. Det finnes nesten ingen unge på sosialhjelp som har fullført videregående skole. Det finnes nesten ingen unge uføre som har fullført videregående skole. Det finnes nesten ingen i norske fengsler som har fullført videregående skole. Det finnes nesten ingen arbeidsløse unge som har fullført videregående skole. Og det betyr at hvis vi lykkes i å få frafallet ned i videregående skole, og hvis vi lykkes med at voksne som har fått alt for liten del i utdanningsgodet så langt, flere av dem, så ta først kanskje mange av dem må ha litt opprustning av grunnskolekunnskapene sine, og så videregående. Hvis vi lykkes i det, da har vi suksess. Da har vi bidratt mer enn noen luring som driver med investeringer av oljefondet noe sted til Norges rikdom og lykke. De elevene som i faresonen for å droppe ut i videregående, de ser vi allerede i ungdomsskolen. I veldig stor grad vet vi at halvparten av de som har snittkarakter på 2,5, de fullfører ikke videregående opplæring, og fraværet er en veldig viktig pekepinn på at man ikke eller at man har et dårlig utgangspunkt. Og nå har vi jo startet med kartleggingsprøver for å sørge for å få liksom god kunnskap tidlig om hvordan det egentlig står til med norsk og regnekunnskaper i ungdomsskolen, og tidlig innsats i forhold til dem er veldig avgjørende egentlig for hvordan de kommer til å klare seg senere. Så alle de som nå jobber i ungdomsskolen, de skal jeg tenke spesielt på. For det jeg tror det må være den morsomste jobben i verden hvis man får det til, og den mest krevende jobben i verden, når man skal håndtere så mye fjortiser i så mye styr. For der går det også litt opp og ned, for å si det sånn. Men klarer man å få til det, så er det, da har vi lykke som samfunn. Vi har noe som vi kaller for arbeidslivsfag, som er alternativ til annet fremmedspråk. Og som det nå drives forsøk med i noen utvalgte kommuner. Og det er for å kunne trekke yrkesfag litt inn i ungdomsskolen. Det har nå et forholdsvis beskjedent omfang i forsøk. Men for i år er det 230 kommuner som har bedt om å få lov å være med i de forsøkene videre. Det tar jeg bare som et stort rop fra alle som jobber i ungdomsskolen. For å få til en mer praktisk orientert ungdomsskole, sånn at det mulig å ta tak i den motivasjonen som mange sliter med å holde på der. For her det fysisk fravær og mentalt fravær. Og det mange av disse 13, 14, 15-åringene i mentalt fravær også, som ikke skjønner hva de gjør der, som ikke skjønner hvorfor de holder på med det de skal holde på med, og som vi kunne ha fått snudd litt rundt. Og hekta på igjen i forhold til motivasjon, hvis vi klarer å få til en mer praktisk orientert ungdomsskole.